Ja, her er det mye ørret. Masse ørret. Ja, altså om våren så går de oppover her og ut i vannet her oppe. Det er virkelig stor ørret vi snakker om nå. Det var mitt siste sokkepar. Takk for at du testet det for meg. Hvor mange år siden? Jeg begynte i 2019. Ja, det er mitt tredje år nå. Så er det, begynte jeg med laks i fjor. Hva slags utstyr var det du hadde i starten? Ja, da begynte jeg med sånn øret, lett øretfiske egentlig. Jeg hadde en guideline-stang, en femmer, som jeg brukte i starten og funket veldig bra. Og så tok det ikke lang tid før jeg begynte å investere i veldig mye utstyr. Så begynte jeg med laks i fjor, da, og det tok jo helt av. Nå fisker jeg mye laks. I fjor hadde jeg 45 døgn, cirka. Såpass. I år er målet å slå døgna, ikke laksene. I fjor fikk jeg 87 laks på 45 døgn. Det er sjukt. Så i år vet jeg, jeg er oppe i 45 i år, men jeg blir ikke å slå 87, jeg har ikke så god tid på meg. Hva burde man gjøre når man er i startfasen på hva man tenkte å begynne å fiske flue? Det første jeg ville gjort er at jeg har tatt et kastekurs. Og kanskje litt sånn briefing om fluefiske. Så vil jeg, det er ikke noe fasit på ting, du har noen basics. Men jeg ville tørt å prøve å gjøre noe nytt. Ikke gjøre det samme som alle andre gjør. Det tror jeg de yngre er kanskje litt flinkere til, å prøve noe nytt. At man ikke sitter i akkurat samme fella hele tiden. Jeg tror det gjorde at jeg fikk en del laks i fjor i hvert fall. Tenker du da på bruk av flue og sånt? Alt egentlig, hvordan du fisker. Du kan bruke YouTube. Jeg selv var på et kastekurs. Jeg hadde en veldig kjent fisker i Norge som heter Svein Rødbergshagen, som lærte meg tohåndskast. Men jeg anbefaler, hvis man har muligheten, til å ta et kastekurs med en instruktør. Få mye igjen for det, slipper du å få dårlige uvaner. Problemet er når du får uvaner, er at det tar mye lengre tid å rette opp i ditt. Jeg ville heller bare fått gode vanene med en gang, så blir det mye enklere. Når du kommer til en elv, hva er det første du gjør? Det første jeg gjør er egentlig å prøve å lese elva litt. Prøve å se etter strukturer hvor fisken kan stå. Litt etter store steiner og forskjellige strømninger. Og prøve å lese hvordan jeg skal fiske elva. Og hva jeg skal begynne med da. Så prøve å sette en litt sånn taktikk på elva. Det er det første jeg gjør når jeg kommer til en elv. Så begynner jeg å fiske. Hvordan velger du riktig flue? Nei, det er ikke noe fasit på det, tror jeg. Det tror jeg ikke å si heller. Hvis det er en elv som er stor og tidlig, hvor det er litt flommet og kaldt, så bruker jeg litt større fluer. Og en sånn sommerelv, så bruker jeg litt mindre fluer. Men det hender at på kvelden så går jeg på litt større fluer. Ja. Der tror jeg ikke det er noe fasit. Det er ingen som... Men det pleier å være en sånn ting at man går på litt større fluer på kvellinga, og litt større fluer på tidligere fiske, da. Ja. Men du har jo noen favoritter som brukes som andre år, ikke? Jo, absolutt. Jeg fisker veldig mye med Sunray. Både små og store Sunray. Det er egentlig bare en flue med svart vinge. Ganske basic. Nå fisker jeg her med en sånn rifling. Det er jo en sånn... typ Sunray-variant, med litt foam oppå da. Den skal egentlig bære på overflata. Det er egentlig bare på å prøve å gjøre noe nytt, noe annet. I og med at fisken ikke tar på noe som helst, så skader ikke å prøve noe nytt. Nei. Ofte er strategien å prøve å gjøre noe de andre ikke gjør. Det er ingen som har fått noe fisk på det vallet her, så må jeg egentlig bare prøve noe helt nytt.
typ det ingen som bruker rifling I Bayern. Det kaldt vann kommer fra svartisen, så jeg skjønner det godt. Fisken holder seg langt nede. Nå har de fiskene vidt. Okay, nå har Iver en stang, som for å si det mildt, ikke veldig dyr. Nei, det den ikke. Og for å sjekke kunnskapene til Mathias Haid, så skal vi sjekke om de klarer å gjette hvor bra og hvor dyr den stangen Ikke bare kunnskapene, men også kanskje litt for å vise at man trenger ikke veldig dyrt utstyr kanskje for å drive med fluefiske. Da får vi se om de går på smellen eller ikke. Det blir spennende. Jeg tenkte bare at du hadde skal få rate den her. Rate? Ja, på en skala fra 1 til 10. Ja, ja det var det. Hva tror du utenfor det du har prøvd da? Hva merket på den? Fly rod? Ikke hørt om før. Altså 8. 8 av 10? Det ikke dårlig da. Men det ganske bra. Og lite for den da, hvis du skulle kjøpt den, da føles den liksom nice ut å kaste den. Hva ville du gitt for den? Ja, lite for du, Mathias. Det har vært en verdig pris. Er det et sånt eksperiment dere kjører på alle dere møter, eller? Nei, da. Kan dere måtte velge en 2-3 tusen? 2-3 tusen? Ja. Ja, skal jeg avsløre det? Ja. 500 kroner. 500 kroner? Ja. Funnet på det oppmarkedet, eller? Det fra Kina. Kina, ja. Helt ny fra Kina. Det derfor jeg ikke vet det. Du ser jo at det klistermerket som har satt det. Du ser jo det der. Nei. Ja, det bra, Mathias. Dette jeg gleder meg til å høre Arne på. Man stikker i hvert fall ikke. Tia har ratet stangen til... Ja. Så du må gi en ærlig rating på. Ja, så er det. Det en hål. Ja. En hål, ja. Takk for min snelle. Sjøk stangen er det. Det kan vi ikke si. Hæ? Det kan vi ikke si noe om. Det var det første jeg spurte også. Første inntrykket som jeg la veldig merke til av denne her. Den ble alltid å stå her. Så det feilproduksjon. Neida. Så var det vel litt knute på lima. Men... ja, på fortommen så det. Ja. Hvis vi var på laks, var det min. Så du den laksen, eller? Den var svær! Og så tar den, ass. Nei, han tar ikke det greiene her, altså. Den flue så liten at den ørret, kanskje. Nei, egentlig synes den helt grei. Du får... Vi ser på... Presisjonskortekast, da. Ørretkast jo cirka her. Vi strekker fortommen, greit. Litt lengre kast. Det små elver. Den fiskbar også. Her fikk vi en liten laks. Oi, oi, oi. Rå. Laks. First bait. 6 av 10 totalt. Den veldig god på korte kast. Precis. Litt lengre kast. Litt ustabil, hvis det Snella og alt. 2000 kroner. 2000, ja. Nesten samme som... Mathias, hva klagte du da, Mathias? Nei, ikke så dårlig, ja. Nei. Ja, 500. Ja, 500. Nei, fordi den har jo ikke noen navn, så alle stenger I dag som ikke har navn eller noe, de bare... Du så navnet sappet med klistermerket? Ja. Jeg liker veldig ofte, altså jeg synes det moro å binde fluer, men sånn bindekveldig synes jeg mer fett. Men hvorfor tar du med en bindeutstyr egentlig ut? Når jeg fisker? Ja. Nei, altså, sånn som nå da, har jeg mistet alle godfluene mine nesten. Alt har røket, det veldig greit å ha med. Så jeg har det som sånn nødløsning, og så har jeg med liksom, jeg har ikke med helt sinnssykt mye materiale, men det materialet jeg bruker mest da. Altså, de fluene jeg bruker mest har jeg materiale til å binde. Tilfellig skulle, sånn som nå, skulle det gått gærent, så...
Så har jeg mulighet da, til å begynne. 18.45. Det er det, den tiden jeg bruker på å binde en flue som det der. Jeg har noen fluer som jeg liker som fungerer da. Sånn som den her da, som jeg skal binde nå. Synes jeg er ganske grei. BBR, Black Blue Red. En variant av sillen. Inspirert av Eirik Nilsen.